På denne jaktturen har vi reist til Hardangervidda for å jakte villrein. Terrenget vi jakta i ligger 3 mil unna bilvei, så vi har valgt å reise inn med helikopter. Hverken jeg eller Markus har flydd med helikopter før, så turen innover vidda er surrealistisk på all vis. Det her blir Markus et første møte med villreinjakta, mens det blir min første tur med eget jaktkort, og jeg har til og med lisens på 2 bukker, så vi har 1 uke på oss på å få tak i 2 dyr. Fantastisk, da er vi på plass. For en flytur det der også. Helikopter, ja, men vi fløy nå. Ja, vi gjorde det. Nei, jeg sier det er folk her da. Ute og helt på kano. Ja. Vi må ha en 5 minutter etter det, tror jeg. Det var opplevelse i seg selv, helikopterturen. Ja, søkke fin natur. Ja. Ja, det var helt utrolig. Hæ? Ja. Jeg får nesten tårer i øynene der. Det er så nydelig. Det er man alene. Ja. På grunn av dårlig vær i fjellet, så har vi 1 dag på etterskudd. Så når campen er slått opp, så gjør vi oss klar for å sette i gang med jakta. Da er vi klar. Sekken er pakka og campen er satt opp, så da er det bare å peise utover i terrenget. Nå kommer det flere helikopter, ser vi. Det er ganske jevn skytteltrafikk akkurat nå. Da er vi i gang. Det ble litt sent på dagen, men sånn er det når at været, det kan vi ikke gjøre noe med. Men nå starter vi, og så går vi opp gjennom toppene her sånn. Terrenget, det grenser, det er ikke så alt for langt bort der sånn. Så nå går vi opp på denne borterdelen, og så setter vi oss og speider rett og slett. For sjansen er størst for at rein nå kommer inn herifra på sånn vinje. Og det har jeg hørt tipset om av alle jegerne som vi har pratet med. Så nå setter vi i gang. Her i brått. Vi tar oss i gang også på høyden der sånn først. Vi tar kikker en runde, og så vi flytter oss opp på neste høy igjen etterpå. Bare så vi får sikt litt området, hvordan det ser ut. Og for alt vi vet, så står det en reinsflokk rett over her. Eller det kan være på tur inn fra dalen bort her. Eller dal og dal, man kan ikke bruke uttrykkene vi er vant med nå. På vidda. Nei, vi får komme oss opp på der sånn. Så bare ta på øyne der. Det viktigste redskapet på villreinjakta er uten tvil kikkerten, og den brukes hele tiden. Inn mot Bamsebu. Vi finner oss en egnet posisjon med god oversikt over terrenget, og tar opp teleskopet for å spotte dyr. Det tar ikke lang tid før Markus sier bevegelse i det fjerne. Utrolig nok er det en elgku med en liten kalv som antageligvis har fått ferten av andre jegere. Det er godt. Etter noen timer bak kikkerten bruker vi kvelden på å få orden på utstyret inn i lavvoen. Neste morgen våkner vi av lyden til motordur. Det er andre jegere som benytter båt for å komme seg til andre siden av vattnet. Hvem ut ifra radioen er størst sjanse for at rein kommer trekkende. Mens vi spiser frokost, så blir vi kontaktet og spurt om vi vil være med over. Ja, da satte vi i gang. Vi var utrolig heldige, vi fikk lov til å være med over, de som filmer båt.
Så får vi noen gode tips fra lokale jegere i området. Så nå setter vi i gang. Dag 2. Her er Bura. Ingvald er en lokal jeger og har jakta i dette terrenget i mange år, og deler gjerne tips og triks med ferske villreinjegere som oss. Svarthund Olsen er med, og har visstnok en bra nese for villrein. På dagtid skal på toalettet, skal du dorse med deg. Aldri gå vekk fra selvtid uten å gjøre med deg. Ja, det første reinsflokken klart er like vanskelig å finne. Men generelt sett, hvis de er på trekk, kommer i tettlokk. Skal du se etter noe som virker litt lilla. Ryggen er så mørk på det, det blir lilla. Blir det. Vi får beskjed om at andre jegere har observert dyr sørøst for oss på grensa mot Telemark. Ok, det vil sikkert ligge ned rolig til klokka 3 i dag også. Men da ser vi etter hvert. Men bare hold fort der borte, skal du få vite hvis vi ser noe nede i dalene ned forbi oss. Dere er på nordsiden. Vi ser en flokk nede i Telemark, da. Ja. Men dyrene er nede i Telemark. De er rett øst for dem. Ja. Yes, men det er en god greie. Nå vet vi at det skjer noe her. Hæ? Er det dyr, sier jeg? Ja. Og på været her. Og Ingvald har en slagplan dersom dyrene kommer imot oss. Så hvis vi ser dyr og kommer og går ned i den dumpen der borte, at de går bak, at vi ser dem i himmelssynet først, det er en dump som ikke vi ser her, men du ser dyr i himmelssynet der. Hvis de gjør det, så er det veldig greit å komme seg helt ned i foten her, og sitte ned i foten. For som ofte så slår de på vesten, og så vil de som ofte slå frem til kanten, der som vi gikk nå. Eller på andre siden av vannet. Så gjelder det bare å ha is i magen og bruke tida på å se gjennom kikkerten. Det er ved siden av når vi har sett Spennende at det er noe action. Det er noe rein i Du området. vet ingen som skåter ennå. Nei. Hva skjer når første skuddet smeller? Ja. Plutselig står de der. Liksom da, det er liksom da det gjelder, og det er liksom da så spennende med det med hele. Plutselig får vi beskjed om at det er en flokk som er på trekk og har retning mot der vi kommer fra. Så vi pakker sammen og går målrettet for å prøve å avskjære flokken. Det er spennende å se hvordan de jakter her i forhold til hvordan vi ville ha gjort det. Det er at de følger med og får beskjeder, går etter rein. Jeg bare ville ha gått og sett meg på en topp på speda, flyttet meg til en annen topp på speda. Så veldig spennende. Det er noen som har gått på skrupp gjennom der, Ja. på den høyen, så at hvis de ber Det seg, så... regner jeg med skal vi erstatte hvis det er folk bak, og da vet vi det jo. De andre er jo, det ligger på fredningssonen akkurat på grensen. Ja. Kan jo faktisk hende guttene rekker i at det er flokken hvis han da dreier nord igjen og vestover igjen. For håper at det ikke nærmeste kommer en reinspanner i løpet av turen. Det er sånn her enn vi er på utkikk etter, sant? Yes, 2 sånne faktisk. to. Selv om at vi ikke fikk se noe rein, så har vi nå fått blitt litt mer kjent i området. Vi vet hva rein er hen, de reinsflokkene som har vært rundt her. Og det er nesten en egen kultur det der. Det er villreinsjegerne oppe her. Alt deles, så de forteller ikke hverandre, uansett om de kjenner hverandre eller ikke. Så hvis det sitter en jeger og sier noen andre som skal gå på reinsflokken, så orienterer han dem. Gleder meg allerede til i morgen.
Selv om at vi ikke fikk se noe dyr i dag, så vet vi at det er flokker som er på tur inn i terrenget, og vi har store forventninger til Morredalen. Da er vi klar for dag 3. Planen i dag skal vi gå opp på området som vi gikk først dagen. For der var det dyr i området, bukkeflokker blant annet, som var på andre siden. Og det er fortsatt vestavær, så det bles. Så rein vil komme inn i området. Kanskje i dag som i dagen der vi får se rein. Via informasjon over jaktradioen så vet vi hvor andre jegerne plasserer seg i terrenget. Vi velger heller å gå til områder der vi er alene, og der vi fortsatt har trua på at det kan komme dyr trekkende. Målet i dag er i hvert fall å få sitte rein. Så nå har det gått 2 dager uten å egentlig sitte annet enn elg. Så i dag satser vi på rein og på skutt inn. Fortsatt at det kommer en bukkeflokk og andre hans forbi oss. Plasserer oss strategisk, og så må vi komme oss i posisjon. Vi finner oss i høyde med god oversikt over terrenget, og det tar ikke lang tid før vi får se bevegelse. Så plutselig sier jeg det vi er på utkikk etter. Oi, det sier et dyr. Tøft. Ja. Helt på toppen. Tøft. Det er bukk der, tror jeg. Det er en, ja. Det er en bukk. Jeg fikk se en flokk helt i horisonten som akkurat bekket over i feil retning. Og med sånne avstander så er det ikke annet å gjøre enn å håpe på at de kommer trekkende tilbake. Det er ikke bare enkelt det. Nei. Det er jo mye prat på radio nå. Ja. Masse bukk. Oi. 300 dyr, og det var mye stor bukk mot horisonten. Men akkurat hva det der er, det er ikke bare godt å vite. Nei. Det er et fint område da. Det er ikke gærlig å sette her og vente på. Men det eneste jeg kunne tenke meg å bytte ut lapskausen der som noe ferskt reinkjøtt. Dan går med på speding og nyter det overveldende landskapet vi får lov til å jakte i. Da er klokka 6 og en time igjen. Kommer det inn noe dyr der nå, så rekker vi ikke å få dem på skuddhold eller noe sånt lell, så da trekker vi herfra, og så tar vi oss opp på høgda. Ja, men vi fikk jo se dyr i dag, ja. Den flokken oppå her. Så nei, ikke hva kan jeg gjøre. Nå tar vi kveld. Nå som at vinden begynner å ta seg bra opp, og at det er vestavær, så kan det love veldig bra, for det var jo det de sa var problemet i de tidligere dagene. Det har ikke vært nok vind. Nei. Men Ingvald sa det var opp i en 6 meter i sekundet, da begynte rein å virkelig gang på været. Så i dag bør vi nok kanskje komme oss bort på samme plassen som i går. Håper at de kommer inn i Jakobsbudalen. Når vi går ut av lavvoen og treffer de andre, så blir det fort endring i planene. I løpet av natta så har det kommet en flokk som står rett på andre siden av vattnet. Søkket tar det mye. Det slutter ikke på nede skadet. Hæ? Er de til vest eller ned? Nå snurrer de hitover. Okay, men da må Da kommer de over skålet, ja. Det er flere store bukker i flokken, og vi bestemmer oss for å følge den i håp om å komme oss innpå.
På nedsida av humpen her bortover. Det er mange kilometer unna. På Hardangervidda er det definert 2 fredningsområder for villrein, og akkurat nå så befinner flokken seg midt inne i ene fredninga. Kort tid etter begynner den å trekke vestover, og vi følger på. Nå er dyrene i hvert fall på andre siden, retning rett vest, og det er ganske bra vind. Jeg vet ikke, en 4-5 meter i sekundet kanskje fra vest. Så dyrene sier ut som de har låst det ganske bra på vind. Men alt kan skje, så vi følger på. Det er beste sjansen til nå i hvert fall. Så det er artig også å følge med på dyrene, se dem og se hvis de rører på seg. Så får vi være bra å henge på. Ja. Men flokken har det travelt, og vi har ikke sjans til å komme oss framfor flokken og i posisjon til å skjøte. Så vi finner oss en passende utkikkspost og tar lunsj. Ja, det er litt spesielt å se at vi er i Norges mest utilgjengelige område. Og får lov til å jakte villrein her. Ja. Det er ganske spesielt. Mens vi spiser, så kommer det plutselig en ny flokk på full fart inn i terrenget. Der kommer de, ja. Beine. Vi pakker i hop og kommer oss i posisjon dersom de skal krysse Osen. Nå står vi og kikker på en flokk som er på andre siden. Det er masse dyr som står spredt utover og går og beter. Og altså, de trekker ikke i det hele tatt, men de beveger seg litt nedover. Så det er nok mest sannsynlig samme flokken, for vi følte ikke med på den når vi sprang nedover. For det gikk fort. Jeg tror ikke vi brukte 20 minutter en gang fra toppen og hit. Det kan bli spennende i morgen, da. Det blir veldig spennende, for nå er det mye dyr i området. Så vi gjorde noe vårt beste nå, egentlig. Da var vi vært flinke i dag, må jeg si. Ja, så det eneste å være likere det å være på andre siden der, sånn, men for det første så kommer vi oss ikke dit for egen maskin. Men jaggu, jeg sitter dyr i dag. Ja, det må være tusenvis, faktisk. Vettig med dyr. Men jeg tror nok de 2 flokkene vi så, altså den første som får over, og så den andre som får over, og de tror jeg samlet seg der nå. De er en jækla stor flokk. Og det som er spennende å se, er å se hva de gjør videre nå. For de er her i morgen på våre siden av vannet, ja. Eller de er for i sørover. Ja, ikke sikkert vi ser noe mer enn på hele turen. Med flere tusen dyr i terrenget, så stiger håpet på at vi skal greie å komme oss på skuddhold i løpet av turen. Har du ikke sett noe på alle siden, eller? de sitter dyr, ja. Men i dag er det all in. Okay. Livet på vidda begynner nå å kjennes på kroppen. Det var ikke steike for en seg tur på her. Det var tungt, ja. Herregud. Fram på dagens utkikkspost så får vi med det samme se en reinsflokk på samme plass og på samme trekk som i går. Like etter kommer det en ny flokk, denne gangen i perfekt retning i forhold til vind og hva vi sett. Det er ganske fine bukker i den flokken. Da er dyrene rett bak oss. Det er sånn en flokk på kanskje en 50 dyr. Og det var flere fine bukker i flokken her. Så nå skal vi komme oss borti nå. Vi prøver å avskjære dem, eller at de kommer på oss. Dyrene er fremme på flate og borti der nå. Der er dyrene på tur oppover dalen der, sånn. Rett ifra oss. Mye kan skje. Det er jegere oppe på andre siden der da. Og det kan faktisk være vits å springe etter dem. Og det har jeg litt lyst til å gjøre. Ikke nå, vi venter, men... På den andre siden så er det jegere som posisjonerer seg over flokken. Helt i himmelsiden nesten. Jeg måler jo på avstand i tilfelle dyrene kommer imot oss.
så får de andre jegerne sjansen. For alt i verden, du skremmer så faen. Flokken er påskutt, og alt kan skje. De er rett hit imot. Da må du bege skjelven, nei. Nå har de splittet seg. Ser ut som små dyr. I stedet for å komme opp ryggen imot oss, så stekk de ned og følger vattnet nedenfor oss. Det er litt ergerlig. Skremt etter skuddet, kan man si. Flokken svømmer over vattnet, og er dessverre utenfor vår rekkevidde. Tilbake på utkikkspunktet der vi la ifra oss sekkene, så får vi så vidt tilbake pusten, før vi får beskjed om at en ny flokk er på tur inn. Ja, men det er noen andre som holder på å snakke veldig nå. Det er mulighet for at de kommer trekkene så å si rett utom lavvoen vi har, nede med vattnet. Ja, nå kommer den hit imot. Da må vi gå. Flokken beveger seg gjennom litt. De er på tur rett imot oss nå, så nå gjør vi klar. Flokken hadde retning rett imot vattnet og forbi oss på perfekt hold, men andre jegere fikk sjansen før oss. Dyrene bråsnudde av skuddet og for tilbake til fredninga der de kom ifra. Nå er vi på dag 5. Da er det på tide å vaske seg litt. Og kanskje er det et bad som må til for at vi skal greie å komme oss inn på skuddhold. For tredje gang i dag så er vi tilbake på utkikksposten. Framstiden er jo nok. Ja, det er i hvert fall en bukk. Ja, det. Sier du det? Ja. Da er det plutselig en ny flokk på tur inn. Helt tilfeldig at vi så den. Og den kommer faktisk veldig god retning. Nå skal vi komme oss bortom og så prøve å skjære den. Ja. Der er flokken. Vi er nærmere enn noen gang, og dersom flokken stopper, så er det her en kjempesjanse. Men flokken springer videre. Men der skal vi følge etter. Jeg har bestemt meg for å følge etter denne flokken. Markus blir dessverre hengende bak, men jeg har fortsatt ett mål å følge på. Jeg kommer inn på flokken flere ganger, men det er kun voksen bukk jeg har kort på, så jeg kan ikke skjøte. Med nattefredning klokka 7 er det nå kun minutt igjen til tida renner ut, og jeg må gi meg. Her er siste sjanse. Og det er for langt hold. Surt. Jeg har hatt så mange sjanser på flokken. Men bukkene går i metta. Typisk.
Nei, kanskje. Kanskje. Det her så sykt. 6 minutter igjen. Fytti grisen. Det springer flokken. Hæ? Og der ligger bukken. Det her så sykt. Det gikk. Markus, kan du høre meg? Ja, jeg gjør det. Da tror jeg trenger litt bærehjelp. Og fikk jeg høre på radioen at han trenger hjelp til å bære. Så nå har vi sekken opp på Hovlandsnuten. Så da må jeg i gang og hente begge sekkene. Og ned til lavbåten Fra kommandoen, kan dere høre meg? og så båten innover, og så over til Jakobsbuhalsene. Nå har jeg fordelt den flokken her i 2 timer. Jeg gjorde som jeg sa. Nå skal jeg følge etter flokken til lukkast. Og det gjorde jeg. Det er så sykt. Klokka 6:07. 6 minutter igjen til fredning. Og bare kom seg ned til lavvoen. Dobbel oppvakning. Da ble det ren. Da er det greit. Skal jeg få den der på ryggen, så skal jeg begynne å gang. Skal jeg gang og gang og gang og gang. Det her. Det er tungt. Hallo! Når Markus er på plass, så er det straks mørkt. Og vi har ingen tid å miste, for det er en lang vei tilbake til camp. Ja, Ja. Er du fornøyd? jeg er kjempefornøyd. Du aner ikke jeg jobber for det. Ja, det vet jeg. Ja. Denne rensbukken har vi begge lagt ned en enorm innsats for. Det er akkurat sånn her jakt skal være. Etter å ha flådd, lemma og pakka rein i sekkene, så gjenstår bare sjarmøretappen tilbake til camp. På en komplett jaktdag på Hardangervidda. Markus. Det har pøssregnet nå i flere timer. Ja. Hamra på duken. Det har vært en lang dag i går, for å si det sånn. Når vi står opp, gjenstår fortsatt et par essensielle ting med gårsdagens fangst. Her er mye bra mat. På grunn av sykdommen CVD, eller skrantesjuke, så må vi ta en hjerneprøve som sendes inn og analyseres. Sånn, da var den CVD-prøven tatt. De plages med helikoptertransport. Det er noen som skal ut, men det
Det er for tett. De flyr ikke sånn her vær. Men det er en ting vi faktisk ikke har tenkt på. Og etter å ha sett på værmeldingen, så er vi nødt til å ta en beslutning på hva det er vi skal gjøre. Da har vi nettopp snakket med Airlift, som blir å plukke oss opp i dag i stedet for på søndag. Selv om turen ble amputert med 2 dager, så har denne turen vært helt vanvittig. Å være på vidda i 6 dager, sitte tusenvis av rein, og til og med ha med seg ferskt kjøtt hjem, er en drøm som virkelig har gått i oppfyllelse. Nå er det tid for å ta inn over seg alle inntrykkene som vi har opplevd, og ikke minst krysse fingrene for å trekke nytt villreinskort neste år.